Ja, hjertelig, hjertelig og gratulere med den store dagen, 17. mai. Moro vi har fra morgen til kveld. Jeg så gratulere med 200-årsjubileet. Tenk at Norge har vært en fri nasjon da i hele 200 år etter først å ha vært 300 år da under Danmark. Og det er jo sterkt å tenke på at vi da har hatt fred her i Norden med hverandre nå i 200 år. Før det så var det jo mye krig og fight, både med svensker og dansker, men 200 år også med fred her i Norden, avbrutt av selvfølgelig av første og annen verdenskrig. En stor dag, og det har blitt feiret over hele landet, fra syd til nord, fra øst til vest. Og et ord som jeg tenker på i denne forbindelse, det er da salme 227. Og der står det at dersom Herren ikke bygger huset, så arbeider bygningsmennene forgjeves. Dersom Herren ikke vokter byen, så våker vekterne forgjeves. Forgjeves står dere tidlig opp og setter dere sent ned etter slitets brød. Det samme gir han sin venn mens han sover. Se, barn er en gave fra Herren. Livsfrukt er en lønn. Som piler i en veldig krigers hånd er sønner en får i sin ungdom. Lykkelig er den mannen som har sitt kogger fullt av den. De blir ikke til skamme når de taler med fienden i porten. Og det er vel en utrolig viktig salme å tenke på, det at om ikke Herren er bygningsmann, så fåfengt på verget på landet vi bygger. Og alle disse fantastiske nasjonalsalmen vår, ja, vi elsker dette landet, som det stiger frem. Det er jo en fantastisk vær her på Østlandet med det norske flagget, med korset i, og med grønn bakgrunn og sol og blå himmel. Fantastisk dag. Og jeg tenker på, du verden, hvor privilegierte vi nordmenn er, som bor her i et fredelig hjørne av verden, hvor vi har demokrati, ytringsfrihet, og hvor vi har overflod på alt det som godt er. Og vi er også et land da som tar imot flyktninger, asylsøkere fra fjernt og nær. De kommer til en trygg havn her i Norge. Så på denne dag, 17. mai, så har vi jo mye, mye å være stolt av. Men det som er viktig i denne tid, hvor vi har overflod på alt det som godt er, så er det viktig at vi ikke glemmer da velsignelsen som da er gitt oss. Og den kommer selvfølgelig da fra vår Herre. Og jeg tenkte på det når jeg gikk og sang jubileumssangen vår, denne marsjen. Og Frank Aarebrot, også valgforsker og professor, han påpekte det at Gud, ordet Gud og navnet Gud, det var utelatt da fra da dette jubileumssangen vår. Og det er jo trist. Det er så viktig at vi som nordmenn, at vi tenker på at det er Guds velsignelse som gjør rik, og eget strev legger ingenting til. Eller uten Gud, ja vel, så vil hele samfunnet vårt gå i oppløsning. Og det er det som vi tenker på. Vi tenker på dette selvfølgelig, at må Gud vekke opp det norske folk til å søke seg, og ikke materialismen, ikke først og fremst det gode liv, men være takknemlig for all den rikdom og all den overflod på det som godt er, som Gud har gitt oss. Og så er det godt at vi som nordmenn også har kunnet være med og dele med andre mennesker, med de fattige rundt omkring i verden. Det er noe Gud også velsigner oss for, at vi har sendt ut misjonærer like til verdens ende. På alle kontinenter så har det vært norske misjonærer
som da brakt evangeliet ut. Og det kommer tilbake da som en velsignelse. Ja, vi skal få litt musikk, og så har vi gjester med oss i dag. Gratulerer med dagen, alle sammen. Hipp, hipp, hurra. For Norge, som har vært fri nå i 200 år. Ja, her er vi på Visjon Norge, vet du, utenfor her ved Drammenselven. Og her grilles det, og alle er happy, ikke sant, Andres? Ja. Har du spist mye is i dag? Nei. For, du skulle jo få spise så mange is du ville. Jeg vet det, men jeg glemte det. Du glemte det? Ja, Martha, hvordan er det å feire 17. mai? Du er jo fra Chile. Ja, det er jo en klubbe, da. Ja. Det er jo det. At vi kan feire denne nasjonen her. Ja. Og fryde over at vi har frihet. Og feire den dagen her. Ja. Som er så spesielt. Hvordan er det med deg, Even? Har du fått mye iskrem i dag? Ja. Har du spist? Hvor mange iskrem har du spist? En. En bare? Oi, vi får jo spise så mye is vi vil. Men det er bra. Hei, Deborah. Hvor mange is har du spist? Tre. Tre bare? Oi, når jeg var liten gutt så spiste jeg sikkert 20. Og så er det jo svart i ansiktet også. Ja, så her er det... Her er det jokkesjokke. Ja, her er det jokkesjokke. Du, hva er det du har laget her, Amanda? Du, det er noe som heter Yorkshire pudding. Yorkshire pudding? Ja, det er fra England. Det er noe vi bruker ved siden av kjøtt. Ja.
Og så har jeg laget de sånne små, sånn at alle kunne få en liten smakebit. Mm. Ja, faktisk, den var god. Ja, det er noe vi flere bare har hatt i jul, men i dag er det 17. mai. Ja. Så da må vi ha jokkesjokki. Bra. Og her er svigermor. Hei, svigermor. Hvordan har du det på 17. mai? Jo, her var det bra, ja. Men jeg er veldig sulten. Jeg bare spiser søtsaker, så jeg har lyst på litt noe som smaker. Ja. Ja, men det er bra. Ja. Og her har vi grillsjefen. Hei, hei Inger. Og så går grillinga her. Du har jo fått deg litt mat, så da kan du så har Amanda laget yorkshire-pudding. Ja. Ja. Kjempebra. Ja, Gaudet, er alt under kontroll? Ja da, ja, vi jobber med saken. Det er veldig bra. Det ser ikke ut som du har pyntet deg til 17. mai. Nei, jeg hadde klær og hele greier, og dress og hele greier i sovnet. Og da har jeg vært med familien, og da jeg kom her på jobb, så jeg bare skiftet. Greit, ja. Da du er tillit. Ja, takk. Ja. Det er som en egypter å komme til Norge. Ja. Og feire 17. mai. Ja, nå blir det en tradisjon for meg. 17. mai, nå jeg kjenner veldig godt. Fra å starte med det veldig sterk lyd, starte på dagen. Ja. Boom, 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 boom. Og da vi går på toget etterpå, og spiser, og ja, koser oss. Ja. Det er en dag for Norge å feire, ja. Så det er veldig fantastisk. Vi er jo litt forskjellige når andre nasjoner feirer nasjonaldagen sin, så har de jo tanks og militærparade og sånn, ja. Mens vi viser frem folket. Viser barna som har glede, viser alle komme ut av deres hus og samle sammen. Så det er en bilde, en ikon for fred, og ja. Det er fantastisk. Det er bra. Fantastisk. Ja. Ja, her sitter folket her også i bunad. Ja. Her, det er sånn... Du vet. Jeg måtte kaste av meg bunaden etter 4 kilometer i varmen i dag, og så sang og marsjerte, så måtte jeg kaste bunaden. Ja. Så, og som bunad har du, Miriam? Det er festdrakta. Festdrakt? Ikke bunad, men festdrakt. Fra? Nei, den er kjøpt på sparekjøp da. Åja, oh, ja, men han var jo fin. Er det mange som tror det er bunad? Ja, ja. Mm. Det er bra. Ja. Og så er det med bunaden din, Svein. Jo, den er tradisjonelle den. Ja. Skjorte og trøye. Så det er bra. Ja. Ja, og med deg? Jo da, nå har vi rødt, hvitt og blått. Ja. Og du vet, Norge har 200 år. Ja. Og i dag var jeg inne og så på kongens flagg. Ja. Vi må passe på at vi beholder korset i de tingene her. Veldig viktig. For at det er jo bygd på god, vi vil kalle det tradisjon, og bibelsk tro, liv og lære. Så det må vi fortsette med, vet du, Jan. Det må vi fortsette. Vi kan ikke prate politikk på 17. mai. Nei, men det er ikke det. Det er viktig. Men ja, og så bunad har vi her. Sunnmørsbunaden. Sunnmørsbunaden, ja. Mm. Altså, det er ikke dårlig at vi har sunnmøringer her også? Nei, det var mormor som kom derfra. Ja, bra. Ja. Og så har vi sørlending. Ja. Ja, og du har... Er det Kristiansands bunad? Ja, det er Vestagder bunaden. Ja? Mm. Så bra, men du har ikke fått deg bunad enda, Arne. Nei, jeg hadde den ikke i fjor, og jeg har ikke enda. Men ja. Det kan jo være et prosjekt. Ja. Ja da, men du hadde den i dag, jeg så jo ja. Det. Så det ja. Var flott. Ja da, det er flott. Ja. Ja. Nei, men vi har det koselig her på 17. mai. Så, kos deg. Ja, da er vi tilbake her i studio, vet du. Og jeg ber for Norge sang da vår kjære søster Solveig Leithaug. Og det er en herlig sang at vi ber for Norge. Ja, med meg her i studio så er min datter, vet du, hun vil være med på studio direkte i dag, Debora. Så fin du var i dag, Debora. Har du spist masse iskrem i dag? Nei. Nei? Jo. Det har du. Du har fått noen. Ja. Ja, med meg her i studio også så har jeg rektoren for FN-bibelskolen. Arne Pedersen og Randi. Randi, velkommen skal dere være. Ja. Takk for det.
Dere har jo feiret 17. mai mange steder ved at dere har vært forstandepar i pinsemenigheter rundt omkring i Norge. Ja, hva er liksom det som topper feiringen? Jeg må jo si, selv om vi feirer i Nedre Eiker, så må jeg jo si at Bergen er det mest beste 17. mai-feiringen jeg har vært på. For å si det sånn. Det er mange høydepunkter. Vi har betjent menigheter både i Stavanger, Sandnes og Fredrikstad. Da. Ja. Egersund, Mjøndalen, og vi har feiret 17. mai, alle disse stedene selvfølgelig. Men forbi en del, særlig i Mjøndalen, hvor jeg vokste opp. Men Randi, du kommer jo ikke fra Mjøndalen. Nei, jeg kommer jo fra litt av bygd ut forbi Kristiansand, som heter Mosby. Ja, så du har Vestagder-bunad, er det du har? Vestagder-bunad, ja. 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 Ja, men den er bra. Ja. Den, den ser jo fin ut. Ja. Er det sånn prinsessa vår har også, eller? Ja, hun har litt forskjellig i hudet. Ja. Men hun har nok den også. Mm. Ja. Ja, nei, jeg måtte kaste bunaden etter 4 kilometer i tog i dag. Som vi gikk og sang og greier, så kjente jeg at jeg bare måtte kaste bunaden. Så derfor har ikke jeg bunaden på i dag. Men når du tenker på det med å feire, da, så er det høydepunkter av alle de stedene vi har bodd. Og det er jo fantastisk å tenke på hvordan vi her i Norge feirer nasjonaldagen, sammenlignet med verden for øvrig, og for eksempel nabolandet vårt, Sverige, som har, er det vaffeldag de har på nasjonaldagen? Ja. Det hadde vel vært en skam hvis vi skulle kalt det vaffeldagen. Så vi er jo veldig takknemlige for at vi har fått lov å vokse opp i dette landet og være en del av det. Og det er mye å kjempe for. Ja. Ja, fremover også. Ja. Ja. Ja, nå har jo ungene deres er ute og rede, og dere har jo fått, fått barnebarn. Og har dere vært med dem i tog i dag, eller? Ja, de har vært og sett toget dem sammen med oss. De er jo så små enda at de har jo ikke begynt på skolen. Hva? Den ene kunne vel ha vært med i barnehagen-toget der, men det ble jo se i dag sammen med dem. Ellers startet vi dagen opp hos mine foreldre, og der kom det et korps og spilte for de eldre oppe på Bråta i Mjøndalen. Ja. Så det var jo fint å starte dagen med dem da. Ja, ja det ble jo litt annerledes i dag enn det pleier å være i Mjøndalen når vi går i toget. For jeg setter pris på det å gå forbi disse eldreboligene der. Ja, ja. Og ser at de eldre setter virkelig pris på det at 17. mai-toget går forbi der. For nå fikk jo seerne se fra Nedre Eiker, som du var inne på, hvor det var en helt spesiell feiring nå i forbindelse med 200 år, ikke sant? Det var jo at alle skolene i kommunen og alle bydelene i kommunen feiret sammen, altså, rundt Drammenselva. Ja. Det er klart det var positivt trekk å være sammen, men det er som du sier, det var veldig mye skepsis på forhånd. Og det var mye fint, men det er klart noen slitne og velslitne bein ble det nok. Ja. Ja. Kjempebra. Ja, vi har jo fått en ny jubileums nasjonal sang. Og jeg sang jo den, men jeg likte ikke den sangen. Fordi at Gud var jo utelatt fra denne nasjonal jubileumssangen. Og det påpekte jo Frank Aarebrot faktisk også. Ja, er Gud på vei ut av sangene våre? Ja, så nå ble det noen ungdommer som ble intervjuet på TV i dag i forbindelse med feiringen da, 17. mai, og det var snakk om hva som var viktig for dem å ha fokus på, og det var dette med verdier, det var dette med det flerkulturelle samfunnet, det var dette med miljø, og det er klart at det er veldig viktig at vi har respekt for alle mennesker, men hvor viktig det er at vi er stolt av våre røtter i forhold til de kristne verdier. Og der har vi en kamp å kjempe for. Her tror jeg det gjelder å stå på vakt ved portene. Det står jo det om det gamle Israel, at
at det var kamp ved portene når de valgte seg andre guder. Mm. Og det er vel egentlig det vi ser. Vi skal ha respekt for alle mennesker, men vi burde som nasjon og folk som har vokst opp i Norge være stolt av vår både kulturarv og vår kristne arv og, mm. og kjempe. Så vi må bare kjempe videre for det, Jan, i Jesu navn. Mm. Ja. Ja, korset har jo en sentral plass i historien vår, mm. og da i alle de nordiske landene så er jo korset spesielt. Ja. Og korsets kraft, det er veldig, veldig viktig. Og vi er opptatt av det, og det er derfor også de 10 bud er så viktig. Særlig det første bud, du skal ikke ha andre guder enn meg. Så det er bare én Gud, og det er Israels Gud. Det er Abraham, Isak og Jakobs Gud. Og så fargen i flagget også, vet du. Og fargen i flagget er bra. Ja. Så det forteller, hva forteller det? Det røde, ikke sant, om blodet, og det blå, det er kongefarve, og det minner oss om himmelen, ikke sant? Og det hvite, det handler om renhet. Ja. Så det er jo sterke farger, og det var en kamp også i forhold til hvilke farger det skulle være i flagget. Og så endte det opp med disse 3 fargene. Mm. Rødt, hvitt og blått. Ja. Med et kors, så det er sterkt. Det som også er sterkt på 17. mai, det er jo at da er vi alle like. Mm. Og vi legger bort politikken. Veldig flott å se. Ja, og at vi kan være sammen alle. Ja. Helt klart, helt klart. Så hvordan har, du har jo både vært forstander og du har vært lokalpolitiker. Ja da, jeg har jo først og fremst så har jeg jo vært pastor eller forstander da, men det har jo vært fint å være med. Det er ikke så enkelt å kombinere politisk arbeid med pastorrolle, og det er kanskje ikke så lurt heller. Men det har faktisk, det var en fase hvor jeg var begge deler, men på den ene siden så er det veldig viktig å ha respekt i en menighet, vet du, for alle, og slik at man ikke blander partipolitikk inn. Mm. Men det som er viktig, uavhengig av politiske farger, da, det er jo at vi som kristne er frimodige når det gjelder verdier. Ikke sant? Mm. Og der, uansett om vi er politiker eller en kristen eller en pastor, så er det jo viktig at vi er frimodige der da. Mm. Men å blande partipolitikk inn i en menighet, det er farlig. Ja. Det er sprengbombe, men vi må være frimodige på hva Guds ord sier og i det hele tatt disse verdiene. Verdier er jo et generelt, det er jo et utvannet ord i dag da. Mm. Hva slags verdier snakker vi om egentlig? Vi snakket jo om det tidligere i dag. Mm. Hva slags verdier er det folk mener, de sier er viktige med verdier? Det er jo litt forskjellig hva folk mener, hva som er verdifullt for akkurat de da. For noe som er verdifullt for meg er ikke nødvendigvis noe verdifullt for en annen da. Det er humanisme, ikke sant? Mm. Men våre verdier må jo være tufta på Guds ord. Bibelens skaperorden og hva Bibelen sier oss. Det er jo det som vi er bundet til da. Mm. Som kristne. Ja, det er topp. Ja. Og det er klart, dersom samfunnet skal fortsatt være velsignet, så må vi tilbake til de grunnleggende tonene fra Bibelen. Det er helt, helt, helt sikkert. Men Randi, du opplevde noe, du fortalte det, nå er 30 år siden. Ja. Du opplevde dette tragisk at din pappa døde på 17. mai. Ja, han døde nøyaktig i dag, det er 30 år siden. Mm. Vi var sammen med Arnfinn Klemmitsen og kona i Stavanger hjemme hos oss og spiste, hadde sånn 17. mai på dagen. De ringte og sa at min pappa hadde blitt dårlig. Og det var veldig tøft den gangen. Ja. Vi og barna våre var bare 2 og 3 år gamle. Og da døde han bare en time etterpå. Mm. Så hver 17. mai så er det litt sånn spesielt på grunn av datoen og dødsfallet. Ja. Så da når du synger Fedrelandssalmer, det er jo sikkert det med oss alle, så når vi synger det første verset så kjenner jeg har klumpen i halsen.
Kjempebra. Takk til at dere står på for Guds rike, og at dere er med her på studio direkte. Ja, da skjer jo noe fantastisk på Eidsvoll, hvor da tre kongehus er samlet. Og vi har jo vært på Eidsvoll, og det er, vi tenker, vår tanke går tilbake til det som gjorde at Norge fikk sin frihet for 200 år siden. Det hadde jo utvilsomt med oppvåkningen av nasjonalismen i Norge, altså nasjonalfølelsen, og ikke minst da vekkelsen med da bondesønnen fra Tune i Østfold, Hans Nilsen Hauge, og den seiersgang som den da gikk rundt i Norge. Det var nok veldig mye den åndelige bakgrunnen for Eidsvoll, grunnloven og for friheten 17. mai. Da har vi et innslag her. Her står vi utenfor Eidsvoll-bygningen, vet du, og den er under restaurering til 2014. Men det var her det skjedde, 17. mai 1814. Og blant de som var her til stede, så var det jo tre haugianere. Det var Ole Rasmussen Apenes fra Jarlsberg, og så var det Johan Hansen Sørbrøden fra Østfold, og så var det Kristoffer Borgersen Hoen fra Eiker. Den mest kjente haugianeren på den tid var Ole Torjussen Svanø. Han kom inn på det første overordentlige storting 7. oktober 1814. Og Hans Nilsen Hauge hadde flere år tidligere hjulpet han med å kjøpe Svanøen gods og med flere underliggende leilendingsgårder. En av de viktigste sakene på Stortinget for haugianerne var å få opphevet forordningen av 13. januar 1741, den såkalte konventikkelplakaten som forbød det frie legmannsforkynnelsen og som Hauge ble dømt for å ha brutt. Og det skjedde jo noe mye i Europa. Det var jo opprør både her og der. Vi hadde jo Napoleons krigen, vi hadde revolusjon, den franske revolusjonen og så videre, så det skjedde jo veldig mye. Men uten tvil så må vi si at Hans Nilsen Hauges innflytelse og haugianernes innflytelse, både når det gjaldt bønn og andre ting, var med å frigjøre Norge. Selv om det var bare tre av de 120 eidsvollmennene som var da haugianere. Det skjedde jo helt tilbake fra 1780-årene, så hadde lofthusoppstanden, og det var en viss uro i grassrota i Norge allerede da. Og våren 1813 oppstod det nye uroligheter blant bøndene. Disse urolighetene var ikke motivert av unionsproblematikken, men rett og slett mer mot de herskede samfunnsklassene i Norge og embedsstanden og borgerne. Borgeropprørene tok nok til en viss grad sammenlignes med lofthusreisningen 25 år tidligere. Men det hadde ikke slik voldelig karakter. Og så var det jo da danskeprinsen Christian Frederik, omfattende reiser over hele landet, og han vant tillit både blant folk, både med sin sjarm og virkningsfulle taler, der han spilte på nasjonalfølelsen. Norges tapre sønner og Norges hell og heder. Han framstod som et frigjøringssymbol og som en god organisator for folk, og de sluttet opp om ham. Og i disse turbulente vintermånedene så fremstod det to politiske retninger her i Norge. Den ene var ved grev Wedel Jarlsberg, som ville danne norsk regjering for deretter å gå i forhandling med Sverige om en union.
På den andre siden sto Christian Frederiks selvstendighetslinje, som likevel hadde en gjenforening med Danmark som målsetning. Det fantes også dem som hevder at Kiel-freden hadde gitt suvereniteten tilbake til Norge, og at Norge nå selv skulle bestemme styringsform og konstitusjon. Demokratiske prinsipper skulle legge til grunn for valg av landets første riksforsamling. Søndag 25. februar 1814 kom menigheten sammen i en stor del av kirkene for å velge representanter til riksforsamlingen på Eidsvoll. Og det er jo litt tøft å vite at det var i kirkene at det foregikk. Og der står det, men først måtte de avlegge denne såkalte folkeeden. Ifølge Kott foregikk det slik i kirkene når folket skulle avlegge denne eden. Så sa de, sverge i at hevde Norges selvstendighet, og at vove liv og blod for det elskede fedrelandet. Folket svarte, det sverger vi, så sant hjelpe oss Gud og hans hellige ord. Eden i kirkene statuerte at utviklingen mot norsk selvstendighet var en folkesak, et viktig skritt mot demokrati og nasjonal frigjøring. 112 representanter fra hele landet møtte så på Eidsvoll for å utforme en ny grunnlov. Dette arbeidet det tok 6 uker, og 17. mai 1814 var konstitusjonen for Kongeriket Norge ferdig utarbeidet. Og så står det da, grunnloven som ble vedtatt enstemmig, ble sterkt forankret i den lutherske evangeliske lære. Den fastslo i likhet for loven full rettssikkerhet og ytringsfrihet, og den la vekt på å verne individet mot overgrep fra statens side. Og det tok altså 198 år før man forandret da på denne grunnloven og gjorde Norge fra å være en luthersk, kristent land til da å bli en sekulær stat. Det tok altså 198 år. Og det er klart, vi som har vokst opp etter den siste verdenskrig, vi har jo ingen nasjonalfølelse i det hele tatt. Fordi man spiller ikke på dette med nasjonalisme eller at Norge er et selvstendig land. Og det har jo majoriteten av våre politikere på Stortinget i dag, de har jo ønsket å få Norge inn i den europeiske unionen. Og det er jo bare sånn også at Norge nå har mistet mye av sin selvstendighet utifra de direktiver som hele tiden kommer da fra Brussel for å styre oss. Og Norge, Eidsvollsmennene, de ville bli fri fra byråkratiet, fra danskekongen, fri fra dette tullet, overstyrhet av staten. Og når vi går da 198 år fram i tid, så ser vi at Norge igjen er styrt av et innviklet, vanskelig byråkrati, og at en vanlig mann og kvinne har mistet, kan du si, friheten sin. Slik at Norge nå har blitt et demodiktatur, som jeg pleier å kalle det, altså et demokratidiktatur, hvor da individet har mistet sin rett, og hvor Norge nå har mistet sin selvstendighet ved at de tar imot direktiver fra EU. Men det som er viktig, det er jo det å tenke på at den kristne arven, det var veldig viktig for Eidsvollsmennene å vedholde det, altså at Norge skulle være et kristen, evangelisk-luthersk land. Og det har velsignet selvfølgelig Norge opp gjennom alle år, selv om vi da kom i union med Sverige, som da varte til 1905, så vi har jo ikke hatt vår frihet i 200 år snart. Men det som vi er opptatt av i Visjon Norge, og som du som en partner med, det er jo det at vi skal tilbake
til den kristne arv. Og vi trenger en ny vekkelse og en ny reformasjon. Og det tror vi også selvfølgelig påvirker da Storting, det påvirker regjering, det påvirker kongehus, det påvirker folket. Og det er jo derfor vi kaller Visjon Norge en grasrotkanal. Fordi at det vi ønsker, det er jo å mobilisere da grasrota til forbønn for Norge. Og da ber vi selvfølgelig for kongehuset, vi ber for statsminister, regjering, vi ber for alle stortingsrepresentanter, alle politiske partier, og vi ber om at de rettferdige skal få makt. Og det er så viktig i denne tid. Da Norge bryter det viktigste av alle bud, det er det at du skal ikke ha andre guder enn meg. Det er det viktigste av de 10 bud. Og det bryter jo Norge nå ved at vi har blitt en sekulær stat, og nå sier vi jo at Buddha, Muhammed, Hare Krishna, hindugudene og alle disse gudene, de er like bra alle sammen, og det er sikkert mange veier til himmelen. Nei, vi tror det er en vei til himmelen, den går gjennom Jesus Kristus. Så det er en himmel å vinne for alle mennesker, og det er et helvete å unnfly. Og derfor er det så viktig, nettopp dette her, at vi når barna med evangeliet. Det har tatt politikerne bare en generasjon å avkristne vårt kjære fedreland Norge. For en generasjon siden så gikk hele 80% av alle barn på søndagsskolen. I dag, en generasjon etterpå, så er det bare 10% av de litt over 800 000 barna som hører eller lærer noe som helst om Jesus Kristus, går på søndagsskole, i kristne skoler og så videre. Men våre politikere, de har kastet Jesus ut av samfunnet, de har kastet moral, etikk ut av samfunnet, som Eidsvoll-mennene grunnla denne nasjonen på. Derfor har vi mord, voldtekter, aborter, rusproblematikk, skilsmisser, familieoppløsninger, og så videre, og så videre. Alt som et resultat da av at vi har gått bort ifra vår arv, Hans Nielsen Hauges arv, det som skjedde her på Eidsvoll i 17. mai 1814, da de hadde sittet her, de 112 mennene. Og vi er så takknemlige for at Norge fortsatt er et fritt land, at det er et demokratisk land, men vi må hele tiden være på vakt med dette overherskeveldet, at politikere og byråkrater vil trenere over huet på oss hva vi skal tenke, tro og mene, og være politisk korrekt. Og det er en alvorlig sak egentlig i Norge i dag, for Norge er det mest ensrettet landet faktisk i Europa, hvor det ikke finnes noen som helst opposisjon. Men vi har tro på at vi trenger en opposisjon fra himmelen. Halleluja, en vekkelsesild og brann som må tennes i Norge gjennom de forskjellige kristne organisasjoner og menigheter, at vi igjen kan gjøre Norge til et fritt land, fri fra EU-direktiver og politisk og byråkratisk undertrykkelse for den frie mann. Det er derfor du er med i den store Visjon Norge-familien, fordi at vi tror på en forvandling. Dette er kanalen som forandrer og forvandler liv. Vi taler der andre tider. Gud velsigne. Ja, det var vårt besøk på Eidsvoll for faktisk 2 år siden. Det er herlig at vi kan være et land som er åpen for masse folkegrupper, for flyktninger, men det som er viktig, det er det at vi tar arven vår på alvor.
Med meg her i studio i kveld så har jeg da også Marta Mardones, som kom egentlig som flyktning fra Chile på grunn av din far. Politisk engasjement. Og så har jeg min niese her med meg her i studio i kveld. Beate Gregussen, velkommen skal dere være. Takk. Ja, Marta, hvordan var det å komme fra krig, undertrykkelse, til da Norge fra Chile? Ja, det må si at det var en stor velsignelse, at det var Guds plan, at det sånn skulle, at vi skulle ende hit. Ja. For faren din var involvert i politikk, eller? Ja, han var involvert i politikk, så det var veldig sterke opplevelser da, i og med at han ble torturert i Chile, og så bodde vi også i Argentina, og da skjedde det samme, for da var han også involvert i politikk der. Så det var sterke opplevelser. Så hvordan endte det da opp i Norge? Jeg sier at det var Guds plan, for at han visste ikke hvor Norge var. Han visste ikke om kultur, og han visste ikke hvilket språk det var her. Han visste ingenting. Hva? Men hvor gammel var du da, når du kom til Norge? Jeg var cirka 10 år, når jeg kom hit. Ja, hvordan var det å komme hit som 10-åring, som da snakker spansk, og du kom til et nytt land, du kunne ikke språket, kulturen og så videre? Ja, det var jo ganske sterkt da, fra alt det jeg opplevde der, fra å komme hit og ikke kunne språket, ikke kunne kommunisere, og så alt den opplevelsen som var så, det var så sterkt. Ja. Det var sjokk fra sjokk, men samtidig så var det liksom fred da. Og så kunne man liksom komme seg videre og følte en stor velsignelse å være her. Ja. Ja, og så den største velsignelsen fikk du jo etter noen år da. Ja. Når du møtte Jesus som din Herre og Frelser. Ja, det var jo... Hvor gammel var du da? Da var jeg 30 år. 30 år? Ja. Ja, så hvordan skjedde det? Ja, min mor var jo frelst da mye før meg, så jeg er bønnebarn. Ja. Så, og hun også bønnebarn, så der... Så da måtte du gi tapt til slutt? Ja. Og bli frelst? Ja, så det er det beste som har skjedd meg. Ja. Ja, lengter du... Føler du deg norsk, eller føler du deg chilensk? Jeg føler meg norsk, og mannen min sier at jeg er norsk. Ja, og han er fra Chile. Han også? Ja, men jeg synes ikke du har det norske temperamentet. Jeg har kanskje ikke det, men på veldig mange måter så er jeg norsk, for at jeg er oppdratt her i Norge. Og gått på skole her, og har vært godt integrert. Jeg må si det at når jeg går i 17. mai-toget, som jeg gjør hver 17. mai da, så tenker jeg at nordmenn er veldig rare. De er veldig sånn tilbakeholdende. Det er sånn. Når jeg går der og synger og sånn, så synes jeg det at de er veldig, hva skal jeg si, innadvent og stille. De må, enten må de på fotballkamp, eller så må de ha noe alkohol innabords før de på en måte viser følelser. Og det er vel forskjellig fra dere i Chile. Ja, i min familie så... Da er vi ganske livlige. Da synger man, og man feirer det man skal feire. Ja. De høytidene som man feirer. Så da er det ganske livlig. Ja. Man uttrykker følelsene mye mer. Det er topp. Ja, Beate, og sånn feirer du 17. mai. Du er jo lærer, men du går ikke tog med elevene dine? Nei. Hæ? Nei, jeg er lærer på videregående. Ja vel. Og de går ikke i tog, da? Vet du, faktisk, min skole gikk ikke i tog i år i det hele tatt. Jeg så etter dem, men jeg vet ikke hvorfor. Var det ikke plass til dem? Nei, jeg vet ikke.
Nei, og som bunad har du på deg forresten? Lier. Liebunad, ja. Mm, så det er epleblomster på den. Epleblomster, for at Lier er jo da fruktbygda. Og Lier gikk sammen med Drammen i år, ikke sant? Ja. Er du glad i 17. mai, Beate? Jeg er veldig glad i 17. mai, for jeg er litt barnslig, vet du. Ja? Ja. Så jeg pleier alltid å se på toget, da, selv om jeg ikke går i det. Men jeg er nok en av de som ville gått i det, hvis jeg hadde hatt anledning til det. Ja. Jeg melder meg gjerne frivillig til sånn type ting. Det er jo veldig gøy, synes jeg. Altså, jeg fryder meg å gå i 17. mai-toget, jeg. Så det gjør jeg. Ja. Hva er forskjellen å feire 17. mai da? Før og etter liksom, at du tok et standpunkt for Jesus. Er det noen forskjell? Nei, faktisk ikke. Fordi selv om jeg ikke har vært frelst så lenge, så har jeg jo hatt Jesus hele livet. Mm. For mamma er jo kristen. Mm. Mormor og besten var jo kristne, foreldrene dine. Mm. Så jeg vokste opp med Jesus, jeg. Mm. Så jeg har bare på en måte forandret meg fra å være statskirkekristen på en måte, til å være en sånn hipp-hurra-kristen. Ja. Som er helt gal. Ja, men, så hva er forskjellen på det å være den norske kirkekristen og hipp-hurra-kristen? Jeg vil si at det er den hellige ånden. Ja. Ja, det er det som er forskjellen. Mm. Men så er jo det en veldig stor forskjell også, da. Ja. Det å oppleve å bli fylt av den hellige ånden, det er jo bare helt fantastisk. Det er jo ikke, du kan jo ikke oppleve noe større enn det. Nei. I livet. Nei. Mm. Nei, det er jo det, Martha. Det er jo det som er forskjellen. Det er jo den hellige ånden. Ja. Altså, vi kan være på en måte navnekristne, vi kan tro på Gud, og vi kan ha et forhold på en måte til Gud, men det å være hipp-hurra-kristne, for å si det sånn, som Beate... Var ikke det et bra uttrykk? Jo, det var et veldig bra uttrykk. Så er det å være døpt i det hellige ånd. Å leve med Jesus, det gjør store forskjell. Det gjør jo store forskjell. Ja. For når du har den åpenbaring og den relasjonen med Helligånden, så skjønner du at du ikke er alene, at det er ikke en religion. Altså at du vet at det er ekte, at det er levende. Og det er ikke for en liten stund. Det er et liv, det er hele tiden. Det er en som kan hjelpe deg, en som kan være der for deg. Den som gir deg gleden, den som gir deg freden i hverdagen din. Og den gleden er så annerledes enn den gleden som verden kan gi deg. Og det er den store forskjellen. Og da er man liksom ikke for at du må drikke for å ha den gleden og kunne feste. Og liksom det. Når du har Gud, så er det noe helt annet. Det er innifra. Amen. Mm. Det er et helt annet forhold til Gud. Du blir kjent med Gud på en helt annen måte. Mm. Og du lærer deg, eller han viser deg etter hvert, hvordan vi er vant til å begrense han hele tiden, men han har ingen begrensninger. Mm. På for eksempel ting som nåde, velsignelse, kjærlighet. Og det er en veldig stor opplevelse, da. Har det vært for meg i hvert fall, og det tror jeg det er for alle. Mm. For vi er så vant til å sette, ja, men for å få det, så må du gjøre sånn, og du må passe på det og det og det og det og det. Men Gud er faktisk ikke sånn. Nei. Mm. Nei, det er jo herlig også å leve et liv med Jesus, og leve et ubegrenset liv. Og så, framfor alt, så selv om vi er borgere av Norge, så er vi også borgere da av det nye Jerusalem. Mm. Altså, vi har ikke her en blivende stad, men vi søker den himmelske, den evige. Mm. Og vi er, uansett om vi er fra Chile eller Norge eller hvilket land vi er fra, så er vi på gjennombreis her inn
da i evigheten. Og det gleder jeg meg til, at vi skal feire 17. mai i himmelen. Ja. Det blir voldsom fest. Ja. Halleluja! Ja, men det var hyggelig at dere var med her og feiret da 17. mai med oss. Nå har jeg fått på meg min bunad fra mitt hjemdistrikt, og det er en beltestakk fra Telemark. Og jeg vil gjerne ta en tur inn her på Heimen Husflid i Oslo for å finne ut litt mer om denne kjære nasjonaldrakten. Jeg sitter her med informasjonsansvarlig, Cecilie Eskil. Vi er jo vant til å se norske bunader, men finnes de i andre land? Ja, altså det finnes jo folkedraktplagg i alle land, men det er ikke så mange land som har den tradisjonen for å bruke bunadene sånn som det vi har. Men alle mennesker har jo hatt på en måte klær fra gamle dager. Altså, noen steder så bruker de det en del, altså i folkedansmiljøer og kormiljøer og sånt, sånn som i Estland og Danmark og Tyskland og sånn. Men det finnes jo overalt, egentlig. Men hva er det som er så spesielt med den norske bunaden? Det spesielle er jo at vi bruker den, at det er så mange som bruker det. Og 17. mai, da, selvfølgelig. Hvorfor bruker vi den på 17. mai? Det handler vel noe om hvorfor man helt tatt tok i bruk bunadene sånn som vi gjør. Og det er jo helt tilbake fra slutten av 1800-tallet og det århundreskiftet der. For da, det med unionsoppløsningen, vi var jo under Sverige, og identitetsbygging. Man skulle bygge nasjonen, og ja, man ville ha noe som var norsk da. Man skulle skille seg ut fra de andre landene. Forteller bunaden noe om, altså, men forskjellig identitet? Ja, det gjør jo det. Altså, til å begynne med så hadde man jo bare nasjonalen, som man kalte det. Det var da en eller annen variant av bunader eller drakter fra Hardanger, som til å begynne med. Så jeg har jo familie fra Sørlandet som er avbildet på slutten av 1800-tallet i noe som ligner Hardanger-bunad. Men så etter hvert så ville de ha bunader fra det, mer med lokalt særpreg. Man skulle ikke bare være fra Norge, men man skulle være fra et eller annet sted, ikke sant? Var man fra Valdres, så ville man ikke se ut som man kom fra Hardanger, og så videre. Og sånn spredde det seg utover hele Norge. Derfor så har vi fått så mange forskjellige, da. For alle vil ha sin bunad. Hvor mange bunader finnes det i Norge? Man regner vel en cirka 450 forskjellige. Men det er litt etter hvordan man teller, da. Fordi at noen ligner jo ganske mye på hverandre, men allikevel er forskjellige andre. Ja, det er vanskelig å telle det, egentlig. Er det noen av bunad som er i en spesiell særstilling? Ja, man deler det gjerne opp i fem kategorier. Jeg skal ikke ta alle her og nå, men det er fra de som ikke er glemt i det hele tatt. Tenk på samedraktene, de er fortsatt i bruk. Men når de tar på seg de bare til bryllup og går i olabukser til vanlig, så tar de på seg en folkedrakt som en bunad. Og til de som er helt fritt komponert bunad, som mer eller mindre designet, sånn som noen av de nyeste bunadene, da. Her i Oslo, er det noen spesielle bunader dere selger mest av? Ja, her går det mye romeriksbunader, og så går det veldig mye jubileumsdrakten for Oslo. Det har jo noe med hvor vi er hen. Men vi har jo bunader fra hele landet. Vi selger nordlandsbunader og telemarksbunader og Vestfold og Østfold og alt sammen. Så vi har veldig mange forskjellige. Kan du si noe om hva det koster å anskaffe seg et sånt flott plagg? Ja, de aller rimeligste hos oss, da ligger de vel på noen tusenlapper, 4-5 tusen, og så er det vel opp til en cirka 80, tenker jeg. Og sølvet også varierer ganske mye, da. Spesielt telemarksbunadene kan ha mye sølv, og der har vi både noe støpt, og så har vi noe som er håndlaget, helt håndlaget, og da koster det ganske mye. Takk skal du ha for all nyttig informasjon, Cecilie Eskil, og gratulerer med dagen. Ja, gratulerer med dagen selv, og takk for at jeg ville komme hit. Ja, det er over 400 bunader. Typer, det er jo fantastisk. Og med meg i studio har jeg Leif Inge Sandnes og Marianne Sandnes. Velkommen skal dere være. Takk for det. Ja, dere har vært i Oslo for en anledning.
Dere svikta oss i dag. Ja, det var veldig deilig å gjøre det. Men dere kom på grillinga i hvert fall. Ja, det gjorde vi. Ja. Det har jo sin årsak, fordi nå er minstemann med oss, eller jenta vår da. Ja. Hun er ferdig med tiende, og da er det ikke Rosendal lenger for oss. Nei. Og barnetoget. Så derfor så valgte vi å ta oss en Oslo-tur vi da. Ja, og du, og som bunad har du? Det er nordmørsbunad. Nordmørsbunad, ja. Ja. Ja, den er jo trivelig. Ja, den er fargerik og... Men du har ikke fått på mannen din bunad? Nei, det tror jeg ikke får heller. Det er jo fin den bunaden her. Den er jo nasjonal, internasjonal. Ja, hvordan var det å være på Slottsplassen i dag og se det kongelige? Mm. Jo da, nei, det var, vi tenkte litt på i dag hvordan det var å komme innover da. De sier at det er veldig vanskelig å komme frem, men ting ordnet seg, så vi kom oss lett til, og det var sånn, alle ting klaffet. Ja. Så vi fikk jo, jeg tenkte meg selv, ja, men kjære, vi har jo ikke folk inne og filmet, så jeg tok meg bare telefonen min, og la inn noen klipp på den. Og så jeg tenkte at det er jo greit at vi får la folk se litt fra slottet, også her hos oss, så vi kunne få se. Men jeg må jo bare si at det var helt praktfullt i Oslo. Det var helt fantastisk, egentlig. Ja. Den stemningen, og det at vi kom opp til slottet og fikk se de kongelige. Og det var veldig, jeg synes det var helt fantastisk flott, altså. Ja. Ja, det er jo bilder som har rullet på TV-skjermen i dag, selvfølgelig, de kongelige. De er jo der alltid, så det er jo fantastisk å være inne i hovedstaden da på 17. mai også. Det var jo sånn som jeg filmet med telefonen min i dag. Ja. Mm. Der er vi da. Ja. Ja. Det er meg og døtrene våre, så der har vi kongen og dronninga og kronprinsessen. Kom dere ikke så nær med nærbilder med telefonen, men... Nei, men du får gjort ganske mye med enkle opptak i dag på, ved bare en iPhone. Og du får gjort noe, men det blir jo ikke så klart og så bra, men man får jo et inntrykk. Det var deilig og varmt, vet du, og folk bare koset seg. Det var nydelig. Ja. Yes. Ja, hvordan feiret du 17. mai, Marianne, når du vokste opp? Du vokste jo opp i... Det er litt her bygd på Nordmøy som heter Battenfjorden. Det stemmer. Det ligger mellom Molde og Kristiansund. Ja. Det var en bygdefeiring, og jeg spilte jo i korps da. Ja. Så det var jo fra så tidlig og sen. Så dere hadde også 17. mai-tog der? Ja da, vi hadde 17. mai-tog. Ja. Det var et sånn juniorkorps, og så var det voksne korpset, og så var det jo hele bygda som gikk etter da, vet du. Ja. Så det er et lite sånn tog, så det var stas. Jeg har jo vært med å gått dere toget. Jeg lo jo godt da, første gangen. Da. Du er målet ut, ja, så jeg vant til litt større forhold. Litt større, så skal vi ikke gå i tog, sier jeg. Så begynte vi å gå, jo, vi går i tog nå. Og ser du det, sier jeg. Men det er jo det som er sterkt med Norge, ikke sant? Altså, uansett om det bare er en liten bygd eller hva det er, så har du tog. Det tror jeg også er veldig unikt for Norge. Og så er vi glad i nasjonaldagen vår og kongehuset. Ja. Så det ligger jo høyt i det norske folket. Mm. Så det er vi glad for. Det er jo sånn man tenker på 17. mai. Da er man takknemlig. Ja. Enda et år har gått og vi har fred og vi kan feire igjen. Mm. Og så tenker man, hvordan er det om ett år? Og det blir sånn automatisk man tenker. Men det er jo liksom det med takknemlighet da, som ligger der hele dagen. Da. At vi får lov å ha det sånn som vi har det her i landet. Og så tenker man også på dem som har kjempet og dem som har stritt for at vi skulle ha det så godt, liksom. Ja. Det, tankene går jo der. Så. Ja, Leif Inge, hvordan var det med deg å feire 17. mai i Molde? Molde, det var jo så forskjellig. Men når vi gifte oss og fikk barn og sånt, så var jo veldig aktivitet og vi la jo veldig vekt på det at barna måtte få det der inn med morsmelk, alltid på å si. Så vi har jo gått både med barnevogn og alt mulig i toget. Og barnehager så har vært til tider.
Så vi har vært veldig bevisst på at de skulle få det inn. Da var det fremme flagget og Marianne strøk klærne til ungene. Dette er jo sånn som alle i Norge gjør. Så vi kjenner oss igjen i det alle gjør i Norge. Ja. Så, ja, det er jo sterkt at vi kan feire da 200 år med grunnloven, og at det ikke har vært krig mellom våre nordiske land på 200 år. Det er jo også veldig bra. Det er jo noe vi må takke Gud for. Mm. Og så er det da selvfølgelig, hvor går Norge? Og det er klart, som vi hadde her, så er det jo synd at vi har avkristnet Norge da. Det tok 198 år før vi avkristnet Norge. Da, det som skjedde i 2012, hvor samtlige stortingspolitikere da, bortsett fra tre Senterpartipolitikere, som da bare strøk da paragraf 2 i konstitusjonen vår, at Norge skal ikke lenger bygge på den kristne evangeliske lutherske tro. Så det er jo alvorlig at vi ser da det sekulære da Norge vokse fram, og hvor man tror at man kan være nøytral ved denne nye jubileums nasjonalsangen, som da heller ikke har Gud med i da sangen, og som til og med da Frank Aarebrot reagerer på, som jo da er arbeiderpartimann. Så det er jo det som er det alvorlige med hele Vesten, hele Vesteuropa, at vi tar Gud bort av vårt sammenheng. Det taler jo sin egen sak, egentlig. Ja, og da vet vi ikke hvor lang friheten er, for dersom da Gud ikke vokter byen, så vokter jo vekterne forgjeves. Ja, derfor er det veldig viktig at vi står på som vi gjør også, og forteller sannheten, og det at vi formidler det kristne budskapet gjennom denne kanalen, og det vil vi jo fortsette med. Nettopp. For det er så viktig med at folk blir opplyst. Jeg bare så noe i Oslo, du vet, halvparten av de vi ser at det er innvandrere og utlendinger. Mm. Og jeg tenker på det mangfoldet som vi er, men altså, vi trenger å informere om hvem vi er, og hva fedrearv vi har, ikke sant? Du ser jo andre land som man reiser til. De er jo veldig bevisste på opphavet sitt og sånne ting. Og det har noe med identiteten sin, og det ligger helt grunnleggende ting i identiteten, i kulturarven vår, og at ikke vi ikke tar vare på den kristne kulturarven. Du kan se hvilket som helst land du reiser ut i verden, så tar de vare på kulturarven sin. Og mange av de som har kommet til Norge, de er litt forbauset over Norge. Ikke skal vi forkynne evangeliet i skolen. Du kan tenke sånn som jeg var en tur i Indonesia. Der får de til og med forkynne evangeliet i skolen, i muslimske skoler. Så vi snakker om at vi skal ikke liksom støte muslimene i landet vårt. Men det er jo bare tull. For at jeg var sjokkert når jeg kom til Indonesia og ser det, at der forkynner jeg evangeliet til og med i muslimske skoler, som har den læra som det grunnleggende, men der kan de til og med forkynne evangeliet. Så det er veldig skammelig at ikke vi kan forstå det i Norge. Ja. Og det er vår kulturarv, og det hører hjemme. Og det at når jeg var liten gutt, så var vi vant til at vi gikk i kirka på avslutninga, om du var frelst eller ikke. Det spilte jo ingen rolle. Men jeg tror at det er det er ikke for å være snill og hyggelig man gjør det, men jeg tror at det er ganske beregnende at man tar bort det der. Jeg synes det er veldig viktig at man sier litt om sånne ting som det der. Det er klart, det norske folk, det blir jo sagt men sikkert da selvfølgelig av kristne i sin tankesett og sånn. Det er jo mange ting som er i ferd med å gå tapt når det gjelder da
at vi har fått det godt, at vi glemmer hvor da velsignelsen kommer fra. Jeg så jo VG i dag med Jakobsen på lederplass på side 2, hvor han tok opp dette enorme, ja, dette dekadente livet med rikdom og overflod, og hvor på en måte fiffen, de kaster bort millioner på millioner av kroner i bare fest. Mm. Spesielt var det jo da Petter Stordalen som var hans fest på 16. mai som da de tok utgangspunkt i. Hvor da det, hvor Norge er også i ferd med å miste denne her, at alle er like. Altså at vi det er en likhet i Norge. Det er ikke noe skille mellom fattig og rik. Og det er jo også en viktig ting i vår arv. Og det har jo noe med dette med gudsfrykt og nøysomhet, som er en stor vinning. Ja, det var et innslag det fra Moster, vet du, Mosterhavn. Det var jo der Norge ble kristna i 1022, faktisk, som det skjedde. Og det var Solveig Leithaug som sang «Gud signe vårt dyre fedreland». Vet du, det er utrolig sterkt med da fedrelandssalma, og det ble sunget i dag på Skaugum og Marianne. Ja, jeg synes det var veldig flott å se, egentlig. Da. Jeg så på når de kom ut, da, familien ut på trappa der, og så kom barnetoget, eller de barnehageungene, og så sang de den sangen «Gud signe vårt dyre fedreland», ja, når familien sto der på Skaugum. Så. Ja, det forteller noen ting, og det er klart, her på Visjon Norge så ber vi for kongen og hans hus hver eneste dag. Og grunnen til det er jo fordi at Guds ord sier at framfor alle ting så skal vi be for konger og de som er i høy verdighet. Så det er jo en viktig sak, det tar vi på alvor her på Visjon Norge. Jeg har jo blitt litt mer bevisst på det med våre flotte sanger som vi har om fedrelandet vårt og kulturalven. Det er klart, når du ser hva som skjer med den avkristningen, bevisste avkristningen, så blir du mer bevisst på det, hva i all verden er det de holder på å ta bort fra oss. Og har de sjekket bedre etter, så vet dere at det er helt unødvendig. Ja, men halleluja, vi står på, i hvert fall så lenge vi kan forkynne evangeliet, så holder vi på. Amen. Folkens. Ja, takk for det at dere var med. Og da skal vi få et innslag vi, når det gjelder også bunader. Du, Inger, du har fått på deg en flott drakt som gir litt assosiasjoner til sein vikingtid, Olav den Hellige. Hva slags drakt er det her? Det er en Rebekka-drakt, heter den. Jaha. Som en dame som heter Mette Valberg har laget. Men hvorfor navnet Rebekka-drakten? Tja, si det du. Nei, hun har vel valgt et navn fra Bibelen. Hun ville ønske å lage en bibelsdrakt, det forstod jeg. Så synes jeg vel Rebekka har et vakkert navn og velsignet kvinnenavn fra Bibelen, da. Men det som vekte min oppmerksomhet, da, det var jo at hun hadde laget sølv som skulle representere troens fulle rustning. Vet du, og da vakna jo Jesus vikingen og sånn, vet du, i meg. Du må fortelle mer om det sølvet. Hva er det det representerer? Nei, altså det representerer jo fra Efeserbrevene, da, troens fulle rustning. Fra kapittel 6 i Efeserne, fra vers 11 til 18, er det vel. Og der er det, vet du, der skal jeg jo lese kanskje det som står der. Nå skal vi se her, vet du, der står det: «Ta på dere Guds fulle rustning, så dere kan holde stand mot djevelens listige angrep. For vi har ikke kommet mot kjøtt og blod, men mot makten og mot myndighetene, mot verdens herskere i dette mørket, mot ondskapens ånde her i himmelrommet. Ta derfor Guds fulle rustning på, så dere kan gjøre motstand på den onde dag og bli stående etter å ha overvunnet alt. Stå da ombundet med sannhetens belte om livet, og vær iført
rettferdighetens brynje. Ha som sko på føttene den beredskap som fredens evangelium gir. Grip framfor alt troens skjold som dere kan slukke alle den onde spiler med. Ta frelsens hjelm og åndens sverd som er Guds ord. Og her har vi, vet du, det er jo, her har du jo, ikke sant, du har jo belte her, sannhetens belte her, og så er det jo da sverd på her. For vi går jo, dette er jo sverdet. Og så er det jo da, representerer det brynje og skjold, den her. Og øredobben er jo laget i samme. Og så er det jo da denne her på foten, vet du, den beredskap som fredens evangelium gir. Og da har jeg laget en due, en hvit due som representerer den hellige ånd. Men hvis andre vil ha tak i den drakten, hva gjør man da? Da tror jeg man rett og slett kan kontakte henne, Mette Wahlberg, men man kan jo gå på nettet og se på siden hennes. Og så finner man jo ut hvordan man bestiller der. På Rebekkaboden. Rebekkaboden, ja. Mm. Ja. For den finnes også i herreutgave. Ja, da heter den Isak-drakt. Mm-hmm. Ja. Så det er jo litt herlig at man kan da velge bort hvis man ikke har ønske om en bunad på tradisjonelt vis da. Men ønsker å ha noe som symboliserer, og man kan jo bruke den til et vitnesbyrd da. Men du må fortelle, er det hun Mette som syr alt selv, eller har hun andre ressurser? Hun hjelper, hun har jo startet dette her, og hun gjorde jo det før. Men jeg vet at hun har startet bedrift i Romania, og nå hjelper jo folk der nede også. Sånn at de får en inntekt og kan leve, og så kan folk også få en kanskje litt billigere drakt her, fordi den ikke er synt i Norge, som da ville gjort den mye dyrere, tenker jeg. Takk skal du ha, Inger. Ja, hvilken skjønn dag det har vært i dag å feire da 200-årsjubileum med sang og musikk og alt det som hører 17. mai til. Med meg i studio så har jeg Svein og Miriam Lindseth. Velkommen skal dere være. Takk, takk. Ja, hvordan har dere feiret 17. mai i dag? Ja, vi har i hvert fall brukt tid på hverandre, og ja. Det er viktig. Det er viktig, ja. Ja. Så bra. Så vi har sett litt på TV-en. Ja. Og det er klart, til å se forskjellige feiringer fra det ganske landet, det er også litt interessant. Det var alt fra skitur på Finse til flere kommuner som møttes de sammen på Dovrefjell. Og det er klart at vi har et langstrakt og flott land, så med alle årstiden og på 17. mai. Ja. Her er det jo grønt og fint og sommer, mens der oppe var det jo helt kvitt. Ja, ja, det er jo populært å dra opp. Oppe på Finse på 17. mai, spesielt en del bergensere som drar dit opp. Ja, Miriam? Ja, nei, jeg synes det er stort å feire 17. mai, da, for jeg er så glad i landet vårt. Da. Ja. Mm. Og så flagget vårt med kors i. Ja. Det er jeg så stolt av. Da. Og du kommer fra? Nordmøre. Nordmøre, videre bestemt. Eide. Eide, ja. Ja, og på Eide har dere også tog, eget tog, eller? Ja, da. Jeg vokste opp i en liten bygd, ja. Så det var noe tog og leke og is og sånn. Mm. Så det er gode minner å ha med seg. Ja, ja. Ja, vi snakket om det at vi er jo veldig opptatt av å be for Norge. Og på Visjon Norge så ber vi for kongen og hans hus hver eneste dag. Vi ber for myndighetene. Fremfor alle ting. Det er det vi starter bønnedagen vår med, Svein, og du er jo og bønneleder. Hvorfor er det så viktig at vi løfter kongehuset og de styrene opp? Ja, det er jo de som styrer landet. Mm. Og det er klart at vi skal også være lydige mot de reglene og det lovverket som er sett over oss i Norge. Mm. Men jeg tenkte på det når jeg så alle disse flotte folkene på TV med nasjonaldrakter, bunader, flagg. Og det som hører med til denne store dagen, det var kjente personer som ble intervjuet, så tenkte jeg at de har allikevel en tomhet i seg. Mm. Og for at de mangler Jesus Kristus.
Og det er noe som jeg savner på denne nasjonaldagen med en grunnlovsjubileum på 200 år. For det er tross alt en kristen arv som ligger til grunn i bånd her. Ja. I den gamle tiden da tok en dette mer høytidelig, og folk var brennende og opptatt av det som er strekket og sitter der oppe. Så jeg savner nok litt i disse, nå er det klart det er kommersielt TV-program, men at ingen har nevnt dette kristne arven som vi har fått fra våre forfedre. For det er klart at det er ikke noe selvsagte ting å bo i et fritt land. Vi ser eksempel på det rundt i verden. Og det er klart når de intervjuer skuespillere eller tidligere avgåtte politikere som er over 80 år, så fortsatt lever et liv vekk fra Herren, da begynner lampene å blinke. Så da er det godt at vi har TV-Visjon Norge, Jan. Ja, det er jo utrolig viktig at mennesker også blir frelst. Ja. Så jeg tenker på det, kanskje du sitter der og lurer på dette her, men det at du kan kjenne da Jesus og bli kjent med ham. Så hvis du ba denne bønnen etter meg nå, så skjer det. Så be denne bønnen etter meg nå. Kjære Jesus, jeg inviterer deg nå inn i mitt liv, og så sier du det. Kjære Jesus, jeg inviterer deg nå inn i mitt liv til å bli min Herre og Frelser. Til å bli min Herre og Frelser. Til å bli min Herre og Frelser. Takk at ditt blod, Jesus, renser meg fra all min synd. Takk at ditt blod, Jesus, renser meg fra all min synd. Takk at jeg kan tro med hjertet og bekjenne med munnen at du, Jesus, er Herre. Takk at jeg kan tro med hjertet og bekjenne med munnen at du, Jesus, er Herre. Hør her, om du ba den bønnen, ja vel, så er det gjort. Bli kjent med Jesus, som er den eneste veien til himmelen. Halleluja. Amen. Kjempebra. Ja, da skal vi fortsatt feire 200-årsjubileum her for med Kristi Himmelfartsdag, og den 27. så får vi Emanuel Minos her. Vi har da Ella fra Nigeria her, som er sterk. Vi har Jørn Strand, vi har Finjalo og Anita Apeltun-Sele her. Vi har Norvald Yri, vi har også da Ludvig Nessa. Unnskyld, vi har Jørn Strand. Og vi feirer da dette her, at Norge feirer da 200 år, men det er et skår akkurat i denne gleden, og det er jo det at man har avkristnet landet vårt. Det synes vi selvfølgelig er leit, og meget, meget alvorlig, som vil da få konsekvenser på sikt. Ja. Men det er ikke bare i dag på grunnlovsdagen vi ber for landet. Nei. Så vi hadde bønnemøte i går kveld hvor vi ba for Norge, og vi fortsetter i bønn for Norge hver eneste dag, selv om det ikke er 17. mai. Amen. Så vi ønsker i alle fall å stå på for å få Norge inn på rett spor i Jesu navn. Amen. Ja, nå har jeg fått inn Joyce her fra Minnesota. Heartily welcome, Joyce. Thank you very much for Velkommen. Having me. Yeah, this is your first 17th of May in Norway. How was it to celebrate the 17th of May? Dette er første gang du er på 17. mai-feiring her i Norge. Hvordan var det å feire 17. mai? Wonderful. Yeah. I've enjoyed every minute of it. Yeah, det var vidunderlig. Jeg har nytt hvert eneste sekund. It was wonderful to see the people smiling. Det var fantastisk å se folk smile. Taking a very conscious effort to look their best. Ja, og dette her at alle hadde pyntet seg og prøvde å se så fine ut som mulig. And uniting. Og se denne enheten. And being thankful. Og det å være takknemlig. For this wonderful country. For dette vidunderlige landet. I love Norway. Jeg elsker Norge. And you're so blessed. Og dere er så velsignet. The people have been so wonderful. Og folk har vært så snille. The country is so beautiful. Og landet deres er så fint.
that I'm going to miss all of you. Oh, jeg kommer til å savne dere alle. Yes, yes. Yes, you have been with us now for almost a half year. Du har vært med oss her som misjonær til Norge fra Minnesota nå et halvt år. Yes, I came in January. Ja, jeg kom i januar måned. And then I was blessed to go to Moldova. Og så ble jeg velsignet da at jeg har vært i Moldova. And Munich, Germany. Og så har jeg vært i Tyskland. And Vienna. Og så har jeg vært i da, Wien. Yes. Yeah. Yes, and I've had a marvelous time. Og jeg har hatt en fantastisk tid. I love the people of Norway. Jeg elsker da det norske folk. And I thank God for bringing me here. Og jeg takker Gud for at han brakte meg hit. Yes, you have Swedish ancestors. I do. But your son-in-law is have Norwegian ancestors. That's right. Jeg ser du har da svenske forfedre, men din svigersønn, han har norske forfedre. Yes, and I have a daughter-in-law that has Norwegian ancestors. Og jeg har en svigerdatter også som har da norske slektinger. Yes. Because in Minnesota, you have a lot of Scandinavian people. Very many. I Minnesota så bor jo mange skandinavere. But have you seen the Norwegian celebrator, the 17th of May? Har du sett nordmennene feire da 17. mai i Minnesota? Not like here, but I've seen it on television. Nei, jeg har aldri sett dem feire sånn som her. Men jeg har sett det på TV. Yes, but I know it's special. Men jeg vet at det også er spesielt. And now since I've experienced it, og nå som jeg da har opplevd det, I will really seek what we offer in Minnesota. Og da vil jeg liksom fortelle det også i Minnesota. Amen. Yes, Joyce, there is a lot of need out here. Okay. Also today, the 17th of May. And we have a lot of prayer requests. All right. We don't have time to read them, but okay, you can pray for them. I would love to. Ja, we have a også, big God. Vi har også i dag en masse bønnebegjær, men vi har ikke tid til å lese dem opp. Men du som misjonær, kan ikke du være med og be for alle disse behovene? Og så legger du hånda på det sykeste sted, og så har du forventning til at Gud gjør under i dag. Dear Heavenly Father, thank you. Hey, himmelske far, vi takker deg. Thank you for all these dear people. Takk for alle disse dyrebare menneskene. God, you know their needs. Herre, du kjenner deres behov. Most of all, I pray for their salvations. Herre, mest av alt så ber jeg for deres frelse. If they haven't asked Jesus into their heart, I pray that you have them do so. Og hvis de ikke har invitert Jesus i sitt hjerte, så ber jeg at den hellige ånd kommer og beviser dem om det. Lord, heal their hearts. Takk at du helbreder deres hjerte. Heal their bodies. Helbred deres kropper. Heal their families. Helbred deres familier. God, you know every need present here. Og Gud, du kjenner alle behov her. And I thank you now. Og jeg takker deg akkurat nå. For answered prayer. For at bønnene blir besvart. Meet every need in Jesus' name we pray. At alle behov blir besvart i Jesu Kristi navn. Amen. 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 Well, praise God. Thank you so much. Thank you for having me. It's been wonderful. Ja, takk for det at dere vil ha meg, og det har vært herlig her. Ja, så er det selvfølgelig en hemmelighet her som jeg har, og det er jo at Joyce, hun skulle gjerne ønske å være her i Norge, vet du. Og hun har jo fått flere sånne hentydninger om at kanskje det var en ektefelle som ville fri til henne her i Norge. Så det er jo noe vi kan opplyse om. Vet du, er jo en bra kar, og du har tro på å tjene Jesus, og setter Jesus først i ditt liv, så får du henvende deg til Visjon Norge, så skal vi ta den meldingen videre. Ja, halleluja, det har vært en herlig, herlig dag. En wonderful day, Joyce. Wonderful day, so exciting. Ja, det er jo så, jeg er så begeistret. Love all the people. Ja, jeg elsker alle folk. And the parades and the music. Jeg synes det var så fantastisk med musikk og sang. And the flags. Og flaggene. And the balloons. Og ballongene. And wonderful weather. Og dette herlige vidunderlige skjønne været. Amen.
Fantastisk. Thank you. Thank you for having me. It's been wonderful here. Takk for det at dere ville ha meg her, og det har vært bare helt fantastisk her. Ja, Gud er god, og husk deg at Gud er glad i deg, og du bor i et fantastisk land. Vi har grunn til å være så takknemlige i Norge. Tenk på det at vi feirer her i fjord og fjell rundt omkring, uten noen store militærparader, hvor vi viser frem tanks, det siste innen forsvars- og angrepsteknologi som alle andre land viser sin stolthet frem. Det er det de har å vise frem, krigsmaterial, soldater som marsjerer. Mens vi i Norge, vi viser frem folket som marsjerer, barn, og først og fremst er jo vår nasjonaldag, barnas dag. Ta vare på det. Be for Norge. Vi trenger forbønn som aldri før, så vi ikke drukner da i vår velferd. For det skal god rygg til å bære gode dager, er et ordtak som sier mer enn til å bære vanskelige dager. Men la oss komme Gud i hu, at det er han som har gitt oss makt, autoritet og vinner rikdom, fordi han vil holde sin pakt med oss. For det er hans velsignelse som gjør rik, og eget strev legger ingen ting til. Det var det vi hadde her fra studio direkte på denne 17. mai. Gud velsigne deg.